Hey, hi! Nå er du live på Facebook, okay, til Jesse Norge. Ja. Hvordan var det å endelig få utlåten sin til Håke? Jeg begynte å strigrine når jeg kom av scenen. Jeg begynte nesten å grine nå. Vi pratet med deg på den annonseringen. Da sa du at du hadde kontrakten at Alexander Rybak ikke var med. Men han jo med likevel. Ja, han med. Er du litt sånn opprørt for det? Han sniker seg. Ja, han den sniken ja. Der, altså. Ærlig talt, altså. Nei, men det har noe seg sånn at Alexander Rybak jo mer enn bare en artist. Han en låtskriver også. Og det skal han jo få lov til å være. Han har skrevet en god låt som med I finalen. Og ære være det. Og det jo en vestlandslåt også. Ja, og så min mening det å kunne stå I finalen I Trondheim med andre så dyktige artister og så gode låter, det jo egentlig et mål, tenker jeg da. Ja, det den sterkeste finalen på 100 år, hvert jeg passer. Også fantastisk, for da skal vi lage et nydelig show og måtte den beste låta vinne, tenker jeg. Og den zone, altså den kreasjonen, altså hvor mange østers har du? Du skulle få lov til å få den kule. Nei, du, her det mye, mye arbeid som ligger bak. Dette liksom... Håndsydde perle, det vil si ikke disse små, men disse store. Og jeg synes jo det gøy når det Grand Prix, at man, det gjennomtenkt, og jeg føler meg bra på scenen for å gjøre en god opplevelse. Så ja. Og du skal beholde drakten til neste gang, eller blir det enda mer I perle? Nei, planen å beholde den, fordi jeg synes den for fint å på en måte henge vekk nå. Nei, jeg helt enig. Ja, vi kan ikke gjøre det. Vi driter jo ikke penger. Nei, vi gjør ikke det. Nei. Så lykke til neste lørdag. Du begynner å bli spent allerede. For ja. Nå var det 500, neste er det 8000. Ja, men for meg det helt toppen til 8000. Det gjør ikke noe forskjell på nervene mine. Fordi jeg tenker sånn publikum publikum, uansett hvor mange det og jeg skal prestere uansett om det hadde vært 20 eller 8000. Men det klart at jeg gleder meg veldig. Men nå har vi gjort det en gang, og det føles litt sånn, det føles godt. Lykke til deg også. Nydelig å se på, det en nydelig sang vi gleder oss til å se neste lørdag. Tusen takk.